Hejsan! Nu ska vi lasta den lilla larven Aldrimat. I engelsk heter det The Very Hungry Caterpillar. Vet du, jeg også er very hungry, eller aldri mett. Sulten. Jeg var så sulten, jeg har lastet spist noen av boken. Eller kanskje sånn, jeg vet ikke. Hva er det? Nei. Om natten i måneskin, la det et lite egg på et blad. Og da solen din vakker søndagsmorgen står opp, lysende og varm smatter ut av egget, knepp, en sulten larve. Da ja. Den la i vei for å lete etter mat. Mandag, at den sa gjennom et eple, men ennå var den ikke mett. Nei. Tirsdag at det sa gjennom to pare. To. Men ennå var den ikke mett. Onsdag at den sa gjennom tre plomme. En, to, tre. Men ennå var det ikke mett. Er det fire? En, to, tre. Torsdag, åtten sa gjennom fire jordbær, men ennå var det ikke mett. Fredag, åtten sa gjennom fem appelsiner, men ennå var det ikke mett. En, to, tre, fire og fem. Og her kommer vi. Lørdag, åtten sa gjennom et stikk sjokoladekake, en iskrem, en agurk, en osteskive, en stikk spekepølse, en kjærlighet, et stikk fruktkake, en knakkpølse, en muffins og en stikk vannmelon. Men det kvelden hadde den vondt i magen. Se på han. Uff da. Uff da. Uff da. Neste dag var igjen en søndag. Larven hadde seg gjennom et grønt blad, og nå var den mye bedre. Den var ikke sulten lenge. Den var godt og mett. Og den var ikke liten lenge heller. Den var blitt stor og tykk. Den bygger seg et trangt hus som vi kaller puppe, og det blir den i over to uker. Så knagget den i hull i puppen, presset seg ut og var en vidunderlig vakker sommerfugl. Og det er fint. Det er ferdig. Ha det bra. Ha det.